Ja, kom igjen da! Gaselle. Antilope. Hjort. Kom igjen, Betty! Kjøp på, Kjeri, Bent Ove. Fin fart, Nina. Gå på seing, Espen. Å, Torbjørn, heng på Espen. Kjør inn Torbjørn, Nina. Få de andre ønsker med David. Sånn skal det passeres. Nei, han sender ikke også. Helt inn, André. Fres opp bakken nå. Bra! Og mesteren selv. Kom igjen! 30 sekunder, kom han, Betty! Hold ut, hold ut. 20 sekunder. Ta til sist i bakken nå. Maks i bakken. Ta det helt ut. Alt du kan, ty toppen. Helt inn, Torbjørn. Espen. Espen.